Så for at delay skal kunne utsette evaluering av sitt argument, må det være en special form, ingen tvil om det. Den går da hånd i hånd med en måte å utløse selve beregningen og innfri løftet, og den heter force. Så kjør det nå. Og force kan være en prosedyre, fordi den trenger ikke å utsette beregningene, tvert imot. Så hva gjør vi her? Da har vi samme kontrasten. Applicative order, evalueringen er gjort. Når jeg binder fo til verdien av dette uttrykket. Nå setter jeg inn en delay, og da tar bare den formen som vi allerede har sett. Det er et løfte, en promise. Den kan jeg bruke som argument til force. Og først da kjøres selve beregningen, og jeg får verdien. Så delay og force er sett beregning på vent. Gjør det nå. Med delay kan vi da skrive ned hvordan hva den conststream som special form skal gjøre. Vi har per i dag ikke syntaks for å fortelle scheme at det er sånn det skal være, men det kommer om en uke. Det er det som heter macros. Men det som vi ønsker, at det er jo at et kall på eller bruk av conststream, kall er kanskje ikke helt riktig, fordi conststream er ikke noe prosedyre. Så et uttrykk som har conststream som første element, og x og y som argumentene, skal da faktisk gjøres om til dette uttrykket her. Det vil si, det skal evalueres til et par som inneholder x som sin kall, og delay av y, et løfte om å evaluere y som sin koda. Det har vi svart på. Constream må være en special form, fordi den utsetter evaluering av sitt argument nummer 2, y. Resten av strømgrensesnitt, streamcar, tar ut tilsvarende x fra strømmen. Strømmen er jo et par. X, første argument, er ikke utsatt, så det er bare å ta ut car av dette paret. Streamcoder derimot, hva må skje her? Streamcoder skal utløse beregningen, skal innfri løftet, og det gjør vi med force. Så den tar det som står i kodercellen i paret, og sier, nå er det på tide at vi finner ut hva du egentlig evaluerer til. The empty stream kan vi bruke bare den tomme lista, så vi legger oss tett på listeverden, og da blir stream null, stream null, spørsmålstegn. Det blir da bare av en tom liste. Så vi har tatt i bruk delay og force for å implementere strømmer. Så det fikset vi fint selv. Men da er jo spørsmålet delay og force. Kan vi også implementere de selv? De er for så vidt innebygd, men de måtte ikke være det. Vi kunne faktisk med de virkemidlene som vi har skrevet våre egne. Og det å utsette evaluering av et uttrykk og gi et løfte, det kan vi veldig enkelt få til. Og svaret er som alltid lambda. Så hvis vi skal utsette evaluering av uttrykket exp, en hvilken som helst expression, så kan vi pakke den inn i et prosedyreobjekt som ikke behøver ta noen som helst parametre, og har som eneste element i sin kropp selve uttrykket exp. Og dette prosedyreobjektet vil da fungere som et løfte. Den pakker inn
selve uttrykket. Uttrykket jo for så vidt oppskriften for hvordan regner ut. Igjen bruker jeg den notasjonen her. Så vi har sagt flere ganger, delay kan ikke være noe vanlig prosedyre, så jeg kan ikke skrive define, delay, lambda. Det går ikke. Så jeg må få på plass den andre måten og faktisk fortelle Scheme om den slags ting. At ser du dette uttrykket her, så skal du faktisk tolke det som om det var dette her. Så det skal skrives om før det faktisk evalueres. Og det er det som vi skal ha som macros om en uke. Men kan jeg få til det, så kan jeg bruke en prosedyre, en anonym prosedyre, som et løfte. Hva kan jeg så gjøre for å utføre beregningen? Noen tanker? Så hvis beregningen pakket inn som et prosedyreobjekt, og nå skal jeg utløse beregningen. Jeg gjør et kall på prosedyreobjektet. Det er så enkelt som det. Så det å sette i gang dette prosedyreobjektet, som har selve uttrykket i sin kropp, vil da gi oss at kroppen evalueres. Så, force er et prosedyreobjekt, den slags ting. Det å sette selve objektet i en prosedyrekall, det vil si første posisjon i en liste, vil utløse den beregningen. Så det er for så vidt ikke mer mystisk eller magisk enn det. Nok en gang har vi klart å redusere all kompleksiteten til lambda. Og jeg jo svært fornøyd med det. Dere er kanskje hakk irritert, men det Scheme-tenkemåten. Det det som ligger i bunnen her i funksjonell programmering, ikke bare i Scheme. Lambda-kalkule. Så jeg skal se litt mer i dybden, sånn trinnvis, på hva som egentlig skjer. Så stream-intervall hadde vi på foilen for ikke så lenge siden. Gjør kunststream og pakker inn argument nummer to. Nei, ikke argument nummer to. Nå må vi nesten bla tilbake. En stund siden, stream-intervall, her var den. Så den bruker nedre intervallgrensen som tellevariable, genererer en strøm med kunststream, mens vi fortsatt innenfor intervallet, så vi jobber oss mot den øvre intervallgrensen. Tellevariablen er også det som skal settes inn på hvert trinn som neste element. Så den teller opp fra low til high. Og der har den constStream setter en low som første element evaluert med en utsatt kall på streamintervall fra neste verdi. Så det det som løftet, streamintervall for n pluss 1, hvis dere vil. Okay, nå skal vi tilbake til dette eksempelet. Så da forstår vi at streamintervall leverer en strøm da low første tall står i kar, og koder cellen av løftet om å generere resten av strømmen. Tar vi en streamkoder på den, så går vi et trinn nedover i strømmen. Da får vi neste tall. Nå står vi på to, og løftet om å gå fremover. Det kan vi nå nøste opp. Så streamintervall ut fra den definisjonen som vi så på, gir oss constStream med low og streamintervall low plus one. Husker dere. Og
cons stream har vi sett på, gir oss cons x delay y. Så nå, det egentlig substitusjon som vi gjør her med definisjonene som vi har gitt underveis. Delay kan vi substituere mot en anonym prosedyre. Og da er det egentlig det som er begynnelsen på strømmen og løftet om å fortsette ved behov. Et par, da car-cellen er det første tallet, og kodecellen er et løfte implementert som et prosedyreobjekt nå. Tar vi her oppe koder, en koder av den strømmen, så setter vi inn strømmen her. Det er det vi hadde her, så vi fortsetter for så vidt. Streamkoder har vi sett av force på koder, så ta ut kodercellen og utløse beregningen. Koder er en vanlig prosedyre. Den kan vi bare regne ut. Koder av dette paret er da prosedyreobjektet. Og force setter da dette prosedyreobjektet som en utløser det som en prosedyrekall. Og kaller vi den anonyme prosedyren her, så er det dens kropp som evalueres. Da er vi tilbake til streamintervall nå fra 2. Og da går det på lik spor som vi begynte her oppe. Og det kan vi gjøre, ja, strengt tatt i det uendelige. I dette eksempelet her har vi en øvre grense på 10, så da vil strømmen avsluttes. Da måtte vi gå tilbake til streamintervall en gang til, men det er så langt tilbake, det vil jeg ikke gjøre akkurat nå. Men da vil dere se at hvis når low ikke er mindre enn high, så når vi er ferdig med intervallet, når vi har kommet utenfor intervallet, da returnerer den the empty stream, en tom strøm.